Jeg tror folk er gærne. Folk bruker penger så de skulle tro det selv vokser hakkamøk på trærne. Og de har blitt helt fortvilet over dette her nå. Vi har fått ordens dag, dagens ord, dag for orden. Og det er naken mann med mynt i hand, kjøper benklær så fort han kan. Og dermed setter vi Roger over og ut. Her er det også reklame. Uff, jeg skulle tatt av noen av disse. Unnskyld. Ja, hva kan jeg hjelpe deg med nå da? Jeg skulle gjerne ha et par lange benklær. Ja, det har de. De har lange benklær. Ja, jeg har akkurat fått arvet penger av min tante. Ja, men de skjønner, nå skal de høre her. Vi er så plaget av all den reklamen som vi fører for våre artikler. De er alt for dyre. Disse har vi satt opp fra 98 til 422 kroner, så jeg tror ikke de skal kjøpe noe her. Jeg er ikke ansvar. Jeg kan ikke stå til ansvar for det vi har. Ja. Jeg er kun fordi min kone er forferdelig dårlig. Jeg er avhengig av lønn. Slik er det min bjor har. Ja. Og de... Disse går opp i sømmen, se her. Ja, nå var den ganske bra. Da kan jeg kanskje prøve den. Nei, jeg tror ikke det. Min bjor har... Han har brukt slike veldig lenge, og de har aldri... Vi skjønner, det er fire dager siden. Vi har så lite varer. Vi har ingenting, vi. Jeg tror ikke vi har noen ting, jeg. Ja. Nå er det at jeg behøver jo ikke også de buksene. Jeg kan ta mange der. Hør min gode mann. Ja. Vi har for mye reklame. Vi sitter for buksene sitter alt for tett. Vi er for mange i hver buks, i hver ja, nå snakker jeg vei med en igjen. Nei, men hør her. Hvilket nummer bruker de da? Hvilket nummer bruker de? 32. Ja, det tror jeg. Er det noe vi ikke har, så er det 32. Ja, men da kan jeg kan bruke 34. Nei, jeg tror ikke vi har noe som passer dem i det hele tatt, jeg. Og vi har nå spurt den hyggelige PR-sjefen hvorfor all denne reklamen. Ja, dette er altså reklameselskapet Snick & Bubbles. Men kjære herre PR-sjef. Av buksemerkene Skin, Beauty og Props. Jeg kan kanskje ikke si det. Folk spør seg, hvorfor bruker dere denne reklamen i all den påvirkningen? Ja, påvirkning. Der satte vi meg på noe. Det er vel ikke noen som kjøper noe mer for det om vi driver reklamen. Ja, men kjære, vi kan da ikke mene at det her er tilfeldig. For eksempel unge piker som bare blir lagt opp på et skimpanser. Vi kan jo ikke ta de ned når de først har kommet opp. Nei. Jeg kom ikke her med. Hva med alle disse reklameplakatene dere henger? Let's twist again, baby! Det er nye slagord vi kom med. Dette her må vel ha en mening. Dere ønsker vel at folk skal kjøpe alle disse produktene? Nei, da det er helt tilfeldig hvis folk kjøper det. Vi har jo ikke noe annet å gjøre noe å drive med sånne ting. Gold is delicious! Og på disse reklamefilmene, alle de unge, de smiler og er så søte. Ja, det er mye pen ungdom. Dette her er jo ikke særlig ekte, da. Ja, det er mye pen ungdom, som jeg sier. Young is beautiful, use bumper sneakers. Folk begynner å bli ganske kvalm av denne reklamen. Hva? Folk begynner å bli ganske kvalm av denne reklamen. Ja, det skal de. Kommentarer til det? Det får de stå for selv. Stand for itself, baby! Ja, vil de se en reklame? Er det helt tilfeldig sånn som de nå går kledd i dag? Å, Gud, ja, jeg hadde bare dette hang rundt, så jeg tok det jeg hadde. Ja, det gjør vi jo stort sett alle som de da mener. Gud, så raft de var, ja. Vi skulle kanskje hatt noe nytt. Vi har noe morsomt på lageret. Takk, jeg greier meg godt med det jeg har. Ja. Det er så bra for meg. Ja. Det er dem om det. Nei, men vi har nemlig en chocolate reclaim, som vi sier, en sjokoladereklame, for en chocolate som heter Brothers Joey Go. Så vi skal nå få se på alle de tilfellighetene. Ja, og der tror jeg de vil merke at ting er tilfellig, livet bare strømmer forbi. Let's twist again with Just Bobbers Reclaim Bureau. Brothers. Er det begrepen nå? Kjempebrus krammer. Penger kan brukes til så mangt, og av så mange og for så meget. Så vi har vært på gaten og spurt folk, hva er det de kjøper? Hvorfor kjøper de det, og hvem er det de kjøper det til? Og ikke minst, hvor leder snart? Lilla du, tysta. Låt meg se så her. Bli med i min lilla affær, min lilla butik. Ja, men kjære den. Finne...
Det er så taske, det er så løddrikt. Jeg bryr meg da slett ikke om hvordan jeg ser ut, og hva med dem? For saken, jeg ser så larvig ut. En i Norrbagger. Lar de dem påvirke av reklamen? Nei, langt ifra. Kjøper steppesko, kjøper savannesko, kjøper jordsko. Alle slags sko, men hva med disse klærne de nå har på dem? Jeg kjøper ikke bare sko, jeg kjøper hatter, kjøper frakker. Jeg kjøper aldri noe. Jeg pleier å få det meste, altså. Jeg gjør noen småjobb med en kamerat. Han har sånn der i kjappa, han har 2040, og hva det faen heter. Ja, men det betyr da ingenting for dem hva de får, og hvordan det ser ut. Altså, jeg får jeans av han. Han får rør av meg. Jeg har noe rør, jeg driver med rør. Og nå er det så mye fint av kjøpt. Alle former av fasanger. Enkelt og smakeløst. Nei da. Kan de se at jeg har tatt permanent? Jeg må forspare det. Farbruk? Forbruk av vaksinesiden. Ja, det har jeg ikke hørt om. Jeg har hørt om farme og skogbruk. Ja, det har jeg hørt om. Men nå gjør det altså klær, det der å bli lurt til å bruke klær og kjøpe klær, Ja. Ja, det har jeg hørt om. Hva syns de om det? Det må vi ha. Vi må ha klær. Vi kan ikke gå uten klær. Jeg tror at folk henger seg opp i at de sier klær betyr noe, det betyr noe for meg, det betyr noe for dem. Har de da sansen for at disse unge kvinner bare legger seg over bilpanserene og blir brukt i reklameøyemed? Jeg tror dette er snakk om kvinner utuktig omgang med biler. Jeg synes det er grusomt, det synes jeg er forferdelig, jeg kan ikke snakke om det, de får vær så snill ikke spørre meg om det. Hold opp meg, mor! Er det ikke blitt dyrt? Jeg har bare småpenger her, så jeg får ikke kjøpt noe av det som er så dyrt. Det er så dyrt. For noe tull. Det er mye, Har man penger, så får man det meste. Dette angrer jeg ikke på, dette skulle jeg sagt. Mye før jeg har latt meg presse ting jeg ikke vil presses til. Nå tar jeg det som er mitt og sjel, midt i blinken og går. Takk for oss. Ikke et øyeblikk for tidlig. Fra Oslo Børs meldes det at julen, den er her.